Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på for så vidt samenes kamp for myndiggjøring innenfor den norske stat. Altså hvordan de som gruppe og enkeltmennesker har da jobba for myndiggjøring og frigjøring, og hvordan dette her har da for så vidt bidratt til utviklingen av demokratiet i Norge. Nå følger en kort gjennomgang av samenes eldste historie. Vi snakker om et jegerfolk fra nord, hvor vi da har ulike arkeologiske funn og spor fra da tidlig jernalder. Det vi finner en del av er da gammer, altså steder hvor folk oppholder seg og bor, men også trankokerier. Fordi de levde etter de ressursene som naturen gikk, eller ga. Og det handler om fiske, sel og hval ved kysten, og rein og småvilt da i innlandet. Vi har også funn etter fangstgroper, og det er mye som tyder på at de samiske folkene hadde tamrein da i jernalderen, som de brukte som trekkdyr. De levde for så vidt i harmoni med naturen, og dette her preget også religionen. Og ulike sånne type offersteiner, som dere ser i bakgrunnen her, var på en måte en del av ritualene da, for å på en måte etablere da, en balanse i naturen. Når Norge for så vidt blir samla i middelalderen og fremover, så er det da på sett og vis kamp om ressursene i hele landet. Og i Ottars beretning som da om Nordvegen, som vi har en kilde på slutten av 800-tallet, så beskrives samene når han reiser da nordover. Men sånn i hovedsak så er jo mangel på skriftlige kilder gjør det jo på en måte veldig usikkert det som omhandler tidlig samisk historie. Men i tradisjonene og i kulturen så ligger jo for så vidt veldig mye ganske kunnskaper om den samiske fortida. Fra 1600-tallet så handler det om for så vidt å legge samene under den dansk-norske tronen, og som bidrar for skattlegging. Og da handler det også om hvor grensene går. Og i siste halvdel av 1700-tallet og for så vidt inn på 1800-tallet så blir grensene til nabolandene i nord da, fastsatt. Før så var disse flytende. Og Finnmark hadde for så vidt felles grenser, eller sånn man trakk jo over grensene, grensene fantes ikke. Så det var på en måte mye større utveksling da, på tvers av dagens land. Da. Men med kristninga av samene, eller forsøket på kristninga, så begynner for så vidt da majoriteten, altså majoritetsbefolkningen, å tvinge gjennom, hva skal jeg si, det norske lovverket og for så vidt den norske religionen. Erik Pontoppidan, han er på en måte en sentral aktør i den første fasen da, i kristningen av Finnmark. Men vi ser også at Finnmark er overrepresentert i denne litt paranoide hekseprosessene som fantes også sted i Norge tidlig på 1600-tallet. På 1700-tallet så får man kan si, kristen misjon, men det er først med læstadianerne, som var på en måte en sånn egen misjon, da, med utgangspunkt ikke i Norge, men i nabolandene, i slutten av 1840-tallet, at samene på sett og vis fikk sin kristne versjon. Kan si, kristninga inngår i en sånn altså, argumentasjonen er fra norske myndigheter, sivilisering og etter hvert også fornorskningspolitikk.
Det handla om var at man på en måte ikke ville ha avvikende religiøse grupper i Norge. Og dette her var jo også samene et offer for, da. Så det her gikk måtte utover for så vidt alle avvikere, men intensivert etter hvert da, i Finnmark og nordover. Og man mente at den samiske hedendommen den skulle vekk, utryddes og på sett og vis altså, man førte en undertrykkende politikk overfor samenes naturreligioner, da. De måtte lære seg norsk. Det var også en del av dette siviliseringsprosjektet. Og man hadde en tanke om at disse skulle assimileres, ikke bare samene, men også andre, og bli en del av det norske samfunnet, og ikke på en måte bli eller være sånne ja, unasjonale elementer, da. Når vi går over på 18- og slutten av 1800-tallet og 1900-tallet, så er dette det jeg vil i hvert fall definere som i hvert fall en kulturell imperialistisk ideologi. Og får da en sånn sosialdarwinistisk vinkling. Og man nedvurderte da den samiske kulturen, så den ble undertrykt. Og målet var å hjelpe samene til å bli norske. Og de ville da siviliseres ved at de gikk bort ifra sitt eget språk, sin religion og for så vidt klesstil. Og ble en del av det norske storsamfunnet. Dette fikk jo også på en måte stor innvirkning etter hvert som vi får et skolesystem i Norge. Fra lovverket og for så vidt budsjettering så ser vi at Stortinget vedtok da Finnefondet, som skulle fremme undervisning av norsk og sørge for opplysning av det samiske folket. Det er sånn helt konkret. Fra 1890-åra så ble det tatt i bruk mye større grad av tvangsmidler, altså straff, hvis man snakka samisk. Og dette ble jo mye enklere da, når man etablerte kan si, samiske internatskoler, som da skulle på en måte fullføre og gjøre disse til norske. Bak dere så ser dere for så vidt et bilde av en prest som skal kristne og på en måte fornorske det samiske folk. Men nå begynner for så vidt altså nå er det starten på en myndighetskamp som samene fører, som fortsatt eksisterer. Og det starter for så vidt med dette Kautokeino-opprøret, som var for så vidt et sammensatt opprør. Men det var fundert på både religion, økonomiske og politiske forhold. Hvor da det kom til en konfrontasjon mellom samiske flyttsamer og både statlige og lokale myndigheter. Altså det ender jo med da vold og et drap, eller to drap. Men også ydmykelse av presten. Og da responderer kan si, øvrigheten. Og i den rettssaken som fulgte, så var det mange som ble tiltalt. Men det var to av lederne som ble dømt til døden og henretta. Og akkurat dette, altså denne henrettelsen, da, det har så vidt preget Kautokeino seinere. Altså, de ble halshogd den 14.10.1853. Kroppene ble gravlagt på skyggesiden på Kåfjord kirke. Mens hodeskallene de ble da sendt til Anatomisk institutt i Oslo og skulle brukes til forskning, eller rasehygienisk forskning. Først i 1997 så ble disse tilbakeført til Kåfjord og begravet da sammen med levningene etter Mons Zombie og Aslak Hetta. Hvis dere vil måtte se noe fra den Kautokeino-filmen, så er i hvert fall den lenka jeg refererte her, er klipp tre. Men det er tre klipp de har fra den filmen liggende tilgjengelig på NDLA-film.
På 1900-tallet, og da i 1917, så blir det organisert et stort samelandsmøte. Det skjer da den 6.2.1917. Og her ser dere bildet av delegasjonen da, som er sendt fra hele Norge. Og du kan si, det er jo den dagen som for så vidt sånn politisk sett da, markerer samenes nasjonaldag. Og på en måte blir en offentlig flaggdag da fra 2003. Det som var målet den gangen var å på en måte samordne og stille felles krav overfor myndighetene. Og det var to sentrale aktører på dette møtet som på en måte satte en del premisser. Det var Elsa Laula Renberg, som var opptatt av samenes livsvilkår, barns oppvekstkår og opplæring på samisk og undervisning tilpasset samisk kultur. Den andre var Daniel Mortensen, som hadde for så vidt viet sitt liv for samenes rettigheter, og sånn det blir fremstilt, da, så var han kanskje mer diplomatisk enn Renberg. Han var mer opptatt av generelle krav enn å fronte særinteresser da, i kan si, samenes kamp. Fordi ulike samer har også ulike interesser i denne saken. Når vi kommer til 70-tallet, så preges jo også Norge av kan si, miljøsaken. Og i noe som skal da bli en sånn virkelig konfrontasjon, det er jo da Altavassdraget og utbyggingen der. Og der møtes på en måte samer og miljøvernere som er på kollisjonskurs med da statens interesser. Og dette her, selve saken, den markerer et sånn tydelig skille i samenes myndigheter overfor den norske staten. Så hvor langt kan den norske staten gå? Og saken handler jo om liksom, moderniteten og statens behov for kraftproduksjon, og hvordan den da går på bekostning av samenes tradisjonelle reindrift. På bildet til høyre så ser dere da et bilde tatt i 1980, altså hvor da man forsøker, aksjonistene forsøker da å stoppe utbygginga av kraftproduksjon i Altaelva. Og selve saken, altså for så vidt nesten i vår tid, da, de fikk oppmerksomhet og en større bevisstgjøring om da samisk situasjon og hvilke betingelser de levde under. Men det styrket også den samiske identiteten og på en måte forente, altså det ble på en måte en forent sak. Men det er klart, fortsatt så står det mye igjen. Og spesielt da denne sterke fornorskningspolitikken, den har jo på en måte svekka visse deler av den samiske kulturen, religion, språk osv. Men 80-tallet preges på en måte av en sånn turning point. Og nå kommer det i mye større grad også fra FN-hold en sånn tanke om at alle kulturer har en egenverdi, og ingen kulturer er bedre enn andre. Altså en bevisstgjøring på det å på en måte, ta utgangspunkt i egen kultur, og på en måte ikke diskriminere alle andre. Her er det samiske flagget, og nå handler det om at samene er et urfolk. Og med det så har man særskilte menneskerettigheter, kan si, som minoritet i et land. Og Sametinget ble jo etablert i 1987, og det skal da være samenes eget folkevalgte rådgivende organ. Og det er jo sånn at Sametinget uttaler seg i saker som angår dem. Og sånn sett så sikrer man på en måte minoritetens stemme da, overfor majoriteten. Og i 1997 så i forbindelse med en åpning da av Sametinget, så kom kong Harald med en unnskyldning på vegne av den norske stat om denne fornorskningspolitikken.
Og dette har jo også vært styrka med at Norge har undertegna FNs konvensjon for urfolk. Og samene har da den statusen, med da særskilte rettigheter for vern. Men nå nylig så kan man jo for så vidt si at det er fortsatt konflikter gående. Og kan si storsamfunnet Norge og deres kan si, behov for energi stadig vekk er i konfrontasjon med da denne kan si, samenes tradisjonelle næringsvei. Da. Og denne Fosen-saken nå tidlig i 2023, det definerer det ganske tydelig. Nå skal vi se en video som, hvor de, vi møter tre unge samiske mennesker i dag, som viser kan si, sin identitet og viser oss det. Det er ikke alle samer som har rein. Det er ikke alle samer som snakker samisk. Og ikke alle som joiker heller. Jeg har alltid vært veldig stolt av å være samisk, og når jeg har hatt om samisk kultur på skolen, så har jeg vært sånn som rekker opp hånda og sier sånn, jeg er samisk, og så har jeg lært de andre litt om det da. Mine forfedre, de er alltid med meg i det jeg gjør, og kommer kanskje litt fram gjennom musikken. Ja, så min bestefar er jo født og oppvokst på vidda. I en lavvo og sånn, midt i vinterkulda. Og er virkelig, han lever fortsatt den levemåten. Veldig fullt ut. Og det er jo en liten kontrast mellom meg og han, kanskje, på mange måter. Og mellom meg og min far. Og alle leddene der, da. At det er veldig klart at tradisjonene går videre og fortsetter med. De kanskje forandrer form. Det siste har jeg jobbet mye med mine sånn forfedres joiker og mine oldeforeldre og tippoldeforeldre. Joik er jo da en veldig gammel form av sang. Den er da brukt til å hedre og ære folk eller personer og steder, dyr, objekter, alle ting. I hvert fall før i tiden har det vært veldig en sånn dagligdags ting at man kanskje joiker rundt i kjøkkenet mens man holder på med. Men nå er det jo blitt veldig sånn løftet opp til de store scenene. At joiken har liksom flyttet seg litt fra kjøkkenbordet til litt større scener og sånne ting. Jeg bor jo rett utenfor Oslo, og det er ikke så veldig mange samer her. Sånn som det kanskje er i Nord-Norge da. Sånn at jeg merker veldig at jeg er nødt til å på en måte hente disse samiske elementene selv. Der andre kanskje får det litt mer inn i hverdagen, så må jeg på en måte oppsøke det selv da. Og det kan være litt krevende, men det betyr så mye for meg at det gjør jeg gjerne. Dette er første år hvor jeg faktisk drar og feirer samedagen på ordentlig. Vi har alltid bare spist samisk mat her hjemme og sett kanskje en samisk film. Mens i år så skal jeg jo faktisk til Oslo Rådhus, og det er et svært arrangement, og jeg gleder meg skikkelig. Jeg er veldig nervøs for hvordan det kommer til å være, og hva som kommer til å skje. Men jeg er veldig spent på å se alle i kofter, og høre samisk, og kanskje litt joik. Det gleder jeg meg veldig til. Avstigning venstre side. Før så var det kanskje hele familien som jobbet bare med reinsdyr. Og da gikk man jo på ski, og da var man på fjellet hele tiden. Men nå er det sånn at nå vil man på en måte ha en utdanning i tilfelle. Rein er da bozo på samisk. Den har en veldig sentral betydning for den samiske kulturen. I og med at vi har bekledning som er lagd av reinsdyr, og så har vi mye tradisjonell kunnskap som hører til den.
Også med tanke på matlaging. Jeg bare har en så utrolig stor kjærlighet for dyret. Det er ikke bare et dyr for meg, det er liksom så mye mer. Jeg snakker da bare samisk hjemme og på butikken. Så det er jo et majoritetsspråk her. Men hvis jeg drar til for eksempel Alta, som er den nærmeste byen her, så må jeg snakke norsk. Vi har over 300 ord bare for snøen. Hvordan konsistens snøen har, hvordan, om det er is, hvordan is er det. Det er for at man skal kunne beskrive beite. Det tar lang tid å lære seg. Når selv jeg, som snakker samisk hver dag, ikke kan noen av ordene, fordi det ikke alltid blir brukt. Men så kan man misforstås hvis man ikke kan det ordet. Så derfor er det veldig viktig at jeg kan det her, og at jeg har lært det. Jeg har aldri hatt samisk språkopplæring. Det er noe jeg angrer litt på. For jeg føler at det kanskje hadde styrket identiteten min enda mer. Og fått meg, da hadde jeg blitt en enda større del av det samiske fellesskapet. Da. Da mamma var liten og gikk på skolen, så fikk hun ikke lære samisk. Fordi det var en skam i samfunnet. Mens nå så er det, nå er man stolt av at man er samisk, og man prøver å lære samisk for å liksom hente opp tråden da, som man mistet da den var små. Det har vel kanskje blitt mer og mer synlig, det samiske, i storsamfunnet. Og at det er mer kunnskap blant folk om det samiske og den samiske situasjonen. Sikkert har all den samiske musikken hatt noe med det å gjøre, og kulturrevolusjonen på 70-tallet. Jeg tror nok at det sikkert har bidratt mye til at folk tar imot det samiske litt mer og på en litt mer, litt bedre måte, kanskje. Vi unge, vi er jo veldig glad i å lære om nye kulturer, og vi er jo mer internasjonale enn før. Men jeg tror det kommer til å være veldig viktig for den samiske kulturen da, at vi tar vare på det vi har, sånn at det ikke dør ut, og at vi lærer at barna som kommer da, lærer samisk på skolen eller på fritiden. At vi liksom får videreført kulturen. Jeg har veldig lyst til å bevare den kulturen vi har, og jobbe med det samme som de generasjonene før meg har. Jeg bor i en plass hvor det samiske er en majoritet. Så derfor så blir det ikke så vanskelig å kunne bevare det når jeg snakker samisk med alle sammen. Venninner og venner. Og av og til så kan jeg snakke samisk til norsklæreren også, selv om det er norsktime. Så det blir nok ikke så vanskelig. Men når det kommer til reindrift, så kan det bli litt vanskelig. Vi blir jo presset i alle sider. Med tanke på min fremtid så har vi en gruvedrift. Det er snakk om en vindmøllepark. Vi har et stort hyttefelt. Så har vi en stor strømlinje og vannkraftutbygging. Så vi blir presset litt overalt. Det er veldig viktig for meg, det samiske og min kultur. Og hvor jeg kommer fra. Alltid huske på det, hva jeg bærer med meg hele tiden. Ja, det gir på en måte litt sånn, ja, en sånn litt sånn annerledes tekstur i livet.